gratulerer dere hjertelig med deres Sankt Andreas kirke. Det har lenge vært et klart behov for et permanent messested her på Gjøvik, men at det skulle la seg gjøre å innrede en kirke på så kort tid, det hadde ingen av oss kunnet forestille oss. Vi har faktisk sett på eiendomsmarkedet flere ganger. En gang for noen år siden ble det lagt ut et bedehus i omveien her til salgs, men vi kom frem til at det ikke egnet seg for vårt bruk. Desto større er gleden over at vi nå er sentralt plassert i deres by og denne del av fylket. Denne anledningen vil jeg uttrykke en særskilt takk til Frelsesarmeen for deres imøtekommenhet og forståelse. Vi opplever stadig en grunnleggende solidaritet mellom dere og oss. Vi bygger videre på den. Vi har ikke hatt vårt eget gudshus på denne siden av Mjøsa siden det 16. århundre. Reformasjonen var ingen stor suksess her, det tok flere århundrer, i hvert fall to eller tre, før de protestantiske verdier ble forankret i folket, og da gjerne i pietismen og ved den dansk-norske salmeskatt. Hele bispedømmet gleder seg med dere og ber sammen med dere i dag. Og jeg er imponert over den raske tilpasning av lokalene som dere har klart å gjennomføre på kort tid. Og jeg vet at mange av dere har tatt et tak for å få ting på plass til i dag. Alteret er den viktigste del av innredningen i en kirke. Alteret er forutsetningen for messefeiringen. Herren kommer til sitt bord. Og på det gjentas hans offer på ublodig vis for vår frelses skyld. Dette vet vi, men å forklare dette fullstendig har ingen teolog fått til inntil i dag. Derfor vises alteret også den største ærbødighet. Her legges relikvier av martyrer og bekjennere. Martyrene som styrket med alterets sakrament døde for sin tro. Bekjennere som utførte store og barmhjertige gjerninger som vitnet om troen. Messen begynner med at presten hilser, kysser og insenserer alteret med røkelse. De troendes viktigste gaver, brød og vin, bæres frem til alteret, hvor de forvandles til Herrens legeme og blod, og så gis til hans folk. Vårt svært korte evangelium trekker kun én linje. Vårt liv, som kan ha påført andre lidelse, skade eller krenkelse, det som har vært ondt i vårt liv, helbredes ved alterets sakrament, på den forutsetning at vi har forsøkt å gjøre skaden god igjen. Underforstått, også ved at vi lar oss forlike og tilgi når andre har krenket oss og ber om tilgivelse. Vi kan trekke en linje til fra skriftestolen, som jeg ikke tror er på plass ennå, til alteret. Det er ikke all skyld og synd som kan slettes ved forsoning med vår neste, og vi vet ikke alltid hvem vi kan ha handlet galt imot, og vår uforsonlighet eller vårt hårde hjerte når barmhjertighet ikke ble utvist, må vi gå til skriftemålet med. Likeledes vår synd mot Gud, vår forsømmelse av den kristnes plikter, og av bønnen.
Derfor peker vår katolske oppdragelse og instinkt på skriftemålet som en stasjon på veien mot alterets sakrament. Og hva er så vårt offer? Som jeg sa rent konkret, det er brød og vin som trenges til messen. I vår tid er det praktiske grunner presten som sørger for et forråd av dette, men han betaler med den gave dere gir i kollekten. Utover dette betyr det kristne offer, omsorg for nesten, særlig for de svake, fattige, syke og ensomme, ja, alle ord og gjerninger som uttrykker barmhjertighet og omsorg og tro. Det er imidlertid ikke bare et alter som skal konsekreres i dag, vi tar en kirke i bruk. Kirken er det sted hvor vi møter Gud. Patriarken Jakob møtte Gud da han så himmelen åpen, og engler stige opp og ned, og Gud selv står ved det høyeste trinn. Det samme gjorde tolleren Sakkeus da Jesus så ham i morbærtreet, og sa at han ville ta inn hos ham. Gud er ikke avhengig av egne bygninger for å komme mennesker i møte. Vi mennesker derimot har et forståelig behov for kirker, hvor vi kan komme sammen om alteret. Vi innreder dem med generøs kjærlighet. De blir rammen for de store dager i vårt liv. Ta godt vare på bygningen. Be for hverandre og for deres prest, og alle andre praktiske spørsmål når det gjelder vårt nærvær på Gjøvik, det kan vi snakke om efter hvert. Og jeg stiller dere og deres kirke i dag under Jomfru Marias og apostelen Andreas' særlige beskyttelse. Så ber jeg Gud velsigne dere alle, styrke dere i den gode gjerning og gi dere kraft i motgang. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen.